Bare tenk på det. Hvor mye bruker du mobilen din? Privatlivet vårt har vært helt digitalisert. Data flyt over hele verden. For er det slik at vi mister noe til oss selv når myndighetene kan få tilgang til det vi gjør, sier og tenker? Vi har begrensede muligheter i dag, så lenge ikke vi kan ha en viss kontroll på de truslene som kommer digitalt over grensen. Dette er Nils Andreas Stensønes. Han er sjef for etterretningstjenester i Norge. Fra hovedkvarteret på Lutvann og andre plasser i Norge er det dommers jobb å få et bilde over truslene mot Norge. Ja, det er et veldig komplekst og sammensatt trusselbilde. Du har alt fra Russland til fremveksten av Kina. Vi har Iran, Nordkorea, internasjonal terrorisme og uroen rundt omkring i verden. Det å forstå bredden i det og se hvordan det treffer Norge, det er stadig mer komplekst og mer utfordrende. Fra 1. oktober i år fikk etterretningstjenester i Norge tilgang til å speile data for å finne både kjente, men også ukjente trusler. Tilrettelagt innhenting, det er jo for å kunne drive vår oppgave, for å ha en evne til å detektere trusler som kommer fra utlandet mot Norge i det digitale domenet. Her har de i praksis mulighet til å samle inn data som krysser grenser gjennom internettkabler, såkalt rådata, som for eksempel kan være meldinger vi sender til hverandre. Og så er det viktig at det er altså ikke en masseovervåkning, det er lagring av metadata. Så vi har altså ingen interesse av å se hva folk snakker om frem og tilbake. Men det er ikke alle som er enige i at dette er en smart idé. Det er så omfattende. Det er om absolutt alle. Ingvild Wetterhus Thorsvike fra Venstre er en av dem på Stortinget som er kritisk til den nye loven. Og under sist høring uttrykte hun skepsisen til metoden som etterretningstjenesten har fått. Endringen er tjenesteloven unødvendig uklart. Som lovgiver og som jurist så sliter jeg veldig med å få tak på hva disse hjemlene faktisk sier. Og jo mer inngripende noe er, jo større skal jo kravet til klarhet være, nettopp for at du skal ha en forutberegnelighet for hva du kan vente deg. Men noe sier. Tilrettelagt innhenting var en av de siste delene i den nye etterretningsloven som ble banket gjennom på Stortinget i sommer. Dette er helt nytt, ikke bare for tjenester. Så vi skal gjøre en tillatelse i forkant på alt som har med tilrettelagt innhenting å gjøre, den innhentingsmetoden. Sånn at e-tjenesten får ikke lov til å gjøre noe før de har fått en tillatelse fra oss. Kanskje det aller viktigste, de har ikke lov til å innhente eller lagre data om oss nordmenn. Det skal Stortingets kontrollorgan passe på. Noe av det første som må skje, det er at all kommunikasjon som går mellom norske brukere, det skal filtreres bort. Det blir et viktig kontrollpunkt for oss at det faktisk skjer. Astrid Aas Hansen jobber til daglig som tingrettsdommer i Oslo og leder EOS-utvalget. I tillegg til etterretningstjenester skal hun og de rundt 30 ansatte også kontrollere PST og Nasjonal sikkerhetsmyndighet. Bare i etterretningstjenester anslår Bergens Tidende at det er ansatt godt over 1500 personer. Det er selvfølgelig en stor forskjell ressursmessig på kontrollørene og de som kontrolleres. En enorm forskjell. Men det er flere kritiske røster til den nye loven. De mener spesielt at etterretningstjenestens enorme mengder data lagret over tid er problematisk. Vi skjønner ikke helt hvordan de har tenkt at det skal fungere. Og hvis du også leser loven, så ser du at de skriver selv at det er ikke mulig å garantere at ikke mellom nordmenn kommunikasjon i Norge ikke vil bli hentet inn. Og det er jo bekymringsverdig da. For etterretningstjenester forteller at de har en automatisk sletting på lagret metadata etter 18 måneder. Og såkalt rådata, det vi mener med alt, må bort innen 14 dager. Det skal være nødvendig for å etablere et informasjonsgrunnlag for etterretningsformål. Altså, det er jo ullent, hva betyr det? Forstår du at det er debatt rundt det her, og at det stilles kritiske spørsmål, men man må også spørre seg, hva er alternativet? Hvordan skal vi møte denne type trusler? Og vi har også forståelse for at dette er en inngripende metode. Men som alle etterretningsfunksjoner så går det mellom avveiningen mellom disse inngripende metodene og behovet for å beskytte norske interesser. Ok, den kjøper jeg. Men det vi vet da, det er jo det at med et sånt type verktøy som er laget til nå, så vil det være umulig å filtrere ut mellom nordmenn kommunikasjon i Norge.
Er det verdt å offre privatlivet for at en kanskje skal oppdage en ukjent trussel?